Idag är vi i Norge och hälsar på lite. Och vem hälsar vi på? Jo, vi hälsar på Andreas Nittenberg. Vi ska kolla lite på hans bilar. Han har bland annat byggt en ny Volvo FH som vi ska kika lite närmare på med massa härlig stansbelysning. Och massa andra bilar här som också har frän belysning. Ja, vad gör du? Alltså, kör lastbil givetvis, men hur många bilar har du? 16 biler. 10 biler som går hver dag. Så har vel mellom 2 til 5 innleide hver dag, altså hyrbiler. Vi kjører lokalt i Oslo, egentlig tralletrekking som vi sier på norsk. Trekker trailere. Löstrailer säger vi i Sverige, typ så. Det er Oslo-området. Vi egentlig tar Oslo, og så tar man 4 mil rundt Oslo. Det er der vi kjører. Det är mest dagkörning eller så chaufförerna åker på morgonen och kommer hem på kvällen typ. Det hender vi har noen lange turer. Alle sjåførene vil lufte seg en tur og sånn. Og da er det jo Trondheim, Bergen, Stavanger, Nord-Norge, Sverige, Danmark. Alla vill åka till Sverige, givetvis. Billig godis. Allt är billigt i Sverige om man bor i Norge. Hur började du med detta? Nei, jeg er jo født inn i en lastebilfamilie da. Jeg var jo på første lastebilutstilling i 2005 med 143-an. Så har jeg bare syntes det er kult med lastebilutstillinger og sånn, og har jo alltid vært på lastebilutstillinger og sånn. Når jeg var lærling så kjørte jeg jo også utstillingsbil. Ni som vet lite vem Andreas är har ju säkert koll på hans mamma och liksom hela den historien med lite lastbilar. Det var väl egentligen hon som byggde 143-an från början, va? Ja, og så fikk jeg den i konfirmasjonsgave når jeg var 16. Den bilen ska vi också kika lite närmare på för den står i ett garage lite längre bort. Men vi ska kolla lite närmare på Volvon. Kör vi, häng med! Vi glömde ju att berätta en sak eller presentera en sak för dig. Du har ju en ny chaufför. Och vad sa du att det kallas lärling på norska när man inte har... For å kunne kjøre når man er 18 år i Norge så må man være lærling. Det vil si at man går skole, og så kan man få førerkort da når man er 18, eller så må man vente til man er 21. Og lærlingen vår, Nico, det er jo han som får nye bilen. Han har kjørt i et år. Ja, 1,5 år. Det var jo ikke meningen at han skulle vite at han fikk bilen, men vi måtte jo til slutt si det, så han fikk lov til å være med på noen ting. Vad säger du om detta då? Ble fornøyd til slutt da. Det var litt tvilsom i starten, men litt usikker. Vi har jo bråket mye med han. Ja, okej. Sagt at det blir helt andre farger, og vi har sagt mye rart. De var feta. Ja. Herjer. Han er jo lærling, Ja. og lærlingen skal holdes nede. Ja, innredningen er jo gjort av FL-bur, og jeg sa til Karsten at jeg ønsket å beholde det originale skinnet som er i dashbordet, og i dørene og stola. Og så resten valgte vi da å lakke alt i en farge, så det er jo alt er lakkert i matt, og så er alle smådetaljer som bryter og sånn med klarlakk. Den fargen med klarlakk skal liksom matche fargen utvendig. Og jeg synes jo det er kult at alt er i samme farge. Vi snakket om, jeg og Nico, at vi kanskje skulle ha oransje lys inni. Men Karsten eller mente at det ikke ble noe bra, for de oransje lysene får man kun i oransje, ingen noen andre farge, så da måtte vi hatt dobbelt sett med dioder. Vi har også en liten detalj at vi satt inn Nitteberg-logoen på hver side over dørene. Det var også bare for å bryte av litt da, men minst mulig. Bakveggen er knappstoppet i Chesterfield, og ja, originalt skap oppe, veldig mye originalt, men lakkert. Jeg trodde det skulle bli litt mye med fullt oransje inni, men jeg synes det ble bra. Det hjelper med det svarte som bryter litt. Det var vel hele poenget med bilen, at det skulle være stilrent. Og annerledes. Annerledes. Nico har ikke kjøleskap, ikke retarder, og han har bodd i bilen. I sommer så kjørte han Nord-Norge og sånn uten kjøleskap. Så det blir en ny hverdag med mikro-kaffetrakter og kjøleskap nå, og stor hytte. Dere kan jo henge på ut, så kan vi gå og se på gamlebilen til Nico. Her er da bilen du har kjørt. Blir det. Blir litt rart også, men Ja, lærlingvogna. lærlingvognen. Nico har jo fikset opp selv og ordnet lakkering som har stått her i helger og lakkert. Vi har koblet lys på taket, satt på lyskasse og liksom greia. Polert felger. Vi har fikset opp egentlig den dårligste bilen vi hadde i firmaet, så han fikset den opp den bra. Og da tenker jeg at det er greit å verdsette sjåførene, og så får de en ny bil som de kan fortsette å ta vare på. Hei Andrea! Hej. Det är ju chefen som kommer upp nu. Nå kommer sjefen. Hon vill absolut egentligen som ett film, men det är Andreas, vad säger man, koden säger va? Ja, koden. Du är sambo gifta? Nei, vi er ikke gift. Snart. Bra. Vi åker på drömkort med. Det blir säkert att bli jättebra. Nu är vi i ett annat litet, vad säger vi, hobbyrum så är vi i Sverige, vad säger du? Lite garasje. Vanligvis så kjører jeg bort de 3 bilene på vinterlagring. Og så hadde vi en brann i det lokalet her. Vi skulle egentlig leie det ut i sommer, og så var det en brann i nabolokalet. Det ble sanert her nå i desember, og da tenkte jeg at da kan jeg leie av meg selv, altså januar, februar, mars.
før jeg leier det ut igjen til sommeren. Så i stedet for å leie en plass til vinterbilene, eller sommerbilene, så står de her da, i vinter. Det er en R500 Pusher, 2006-modell, gått 1,2 millioner. Den er bygd i Holland, tror jeg, og hvor den er lakkert og sånn, det vet jeg faktisk ikke, for det har vært mange eiere og mye forskjellig. Jeg har kostet på astronomiske summer i motor og drivverk og sånn, for de hadde jo tenkt på alt det kosmetiske, men glemt. Så det måtte jeg ta. Meningen var at jeg skulle ha den og bruke det i daglig trafikk, kontorstol. Og når jeg ikke kjører kontorstol, så liker jeg å kjøre bil. Så brukte jeg den noen måneder for 2 vintre siden, og så jeg jo med en gang saltet begynner å ta på ramma og sånn på en gammel bil, så tenkte jeg at den må parkeres inne. Så da bruker jeg den bare om sommeren. Den hadde jeg sjåfør på. Og siden jeg ikke er sjåfør på nå, så har jeg da kjørt den selv nå i vinter. Fyrserien, det er jo alle som vet, altså 164-85 manuell med full luft, det er, ja, så den står, den sparer man. Og 43 er jo den som jeg da som sagt fikk i konfirmasjonsgave, som jeg har hatt siden, og jeg har vært på utstilling siden jeg var så liten som han. Det har vært en ferdigbygd, altså den renoverer 2002. 43, i 2005. Mamma og pappa kjøpte den i 2000. Jeg ble hentet på skolen for at vi skulle reise og sjekke 143. Jag kommer ihåg mer det berätta när det skulle lackas, vad det skulle vara för motiv, då var det ju liksom inte riktigt klart. Det var i 2004, tenker jeg. Ja. Og så ble den egentlig restaurert en gang da i 2000. Da ble den lakka hvit, for den var gul, og det var veldig dårlig restaurering. Så i 2004-2005 så fant de ut at de skulle lakkere den, og så lage Black Rose, som du sikkert husker. Yep. Og så ble den lakkert da i 2005. Og min første utstilling var jo Gråbo Trophy 2005. Det är också lite sån jubileumsmässigt om man säger så. Det är bara barnen som blir äldre, inte vi. Vilken är din favoritprojekt? 143, ja. Det var ingen högboxare egentligen, det kunde vi nog gissa innan. Varför det då? For jeg er gammel. Det er jo det nå. Det er ingen AdBlue, ingenting på den heller. Tror du den låter något? Höra om blomma? Nej, men tills nästa gång. Jätteskoj att vi fick komma och rulla och träffa oss och typ så. Det var kult at dere kom også. Kjempekult. Får dere se til Nico på veien med ny bil? Så när ni möter den fräna möten så tuta, pinka, röja. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då. God tur til Sverige. Ja,